Jeg heter Jan-Erik Borgersen, 53 år, har jobbet i NRK i 35 år. Mitt ansvarsområde for tiden å ivareta våre medarbeideres felles møterom i alt 11 stykker. Jan-Erik veldig arbeidsom, pålitelig, veldig ordentlig, morsom. Ordentlig skrøvlete, men veldig flink i jobben han gjør. Det nesten militær presisjon på hvordan møterommet skal lines opp, egentlig. Og så er jeg jævlig service-minded, vet du. Jeg som kommer fra forsvaret, jeg liker litt sånn der smuk, smuk, smuk. Og Jan-Erik kan jo gi han en beskjed, og så følger han den. Og sier fra når alt klart og sånt, og han leverer varer. Det kult. Han konge. Han morsom utenpå, på en måte. Men jeg litt sånn usikker på hva som innenfor skallen. Ja. Dagen min den starter da med også at jeg åpner PC-en min. I første omgang nå så konsentrerer jeg meg om radiohuset. Og radiohuset det har møterom 8 og møterom 7. Det det jeg skal gjøre i stand nå. Det begynner jeg for dårlig tid på. Jeg en kar som har mange baller i lufta samtidig. Jeg har vel i grunn litt sånn, litt rastløs og litt sånn innmellom. Og så roer vi oss ned når vi trenger det. Dette halvparten av tempoet hva jeg pleier å bruke. Det går unna. Det tøft å jobbe i den alderen med det ansvaret jeg har. Det fordrer mye, man må offre seg en del, og det som også utfordringen å sørge for at de rommene som vi nå har etablert etter hvert blir enda bedre. Der. Det må vi jobbe videre for å få til. Vi setter den der da, så blir den der. Hvis det sånn at det har blitt forsinket av en eller annen grunn, og møtet har startet, og jeg ikke har fått sjekket rommet, så er jeg nødt for å sørge for at interessene til de som skal delta der er ivaretatt. Og det gjør jeg ved å sjekke, ved å gå inn og spørre. Det gjør jeg nå. Det fungerer, ja. Der gjør det. Det er ikke akkurat det mest ryddige rommet, det der, da. Det rommet der ikke mitt ansvar. Det et av de rommene jeg ikke har, som er mitt, da. Jeg tror de fleste ser på meg som en blid og hyggelig fyr. Ellers så tror jeg ikke jeg hadde levd så lenge i denne jobben her. Det tror jeg faktisk ikke. Her er det sånn sur og sær. Det verste jeg vet, det sånn tull og tøyt som ligger rundt omkring. Det liker vi ikke, for her kommer det gjester og sånn. Plutselig så er det noen artister som skal inn her og greier sekke ut. Det er mye rart som vi finner på. Se her! Den går i dass. Den vil vi ikke ha nå. Røyk, det er... Det sånn for det. Dette er området for representasjonslokalet vårt. Skulle det skje noe, dukker det opp noen folk, og det ligger noe på tepper og sånt rundt her. Det ikke noe hyggelig å komme ut av heisen, så ligger ikke sant? Skal vi se. Det var det rommet her, det. Da må vi sjekke opp litt her, for her litt spesielt. Så ikke noe snubletråder her. Helst ikke noe snubletråder. Det liker man ikke. Tavla mi. Ikke noe der inne. Ja, kom da. Vi har alltid noen triks. Noe feil på keyboardet. Husk. På baksiden er det en knapp. Trykk på den, så restarter du keyboardet. Så enkelt var det problemet. Men du må vite om sånne løsninger. Ikke alle som vet det på et møterom. Dette er også ting som jeg gjør sånn daglig. Jeg ser at ikke ting virker. Da må vi opp og være litt sånn justeringsmann. Den tavla her, den stiller vi
til disposisjon for medarbeiderne til å leke litt og utfordre seg selv I mange sammenheng. Bare markere ut det området her, det man ønsker, slipper for å gjøre en liten demonstrasjon. Den kan jeg gjøre litt sånn med, jeg kan gjøre litt sånn, skal vi se, jeg kan gjøre litt sånn, jeg kan gjøre sånn, og litt forskjellig, jeg kan vrenge på den. Men dette en bra artikkel eller ikke? Det kan man jo da notere. Tja, ikke sant? Hva synes du, Torstein? Det ålreit som står der? Har du noen kommentarer? Synes du ikke var den fint? Nei, han synes ikke det. Nei, da Torstein. Synes ikke det. Så mye rart kan du gjøre her. Ja, det fungerer. Det gjør det. Skal vi sette oss ned og se på den? Den morsom. Den må dere se på. Drømmen var egentlig å bli revyartist, eller en slags komiker, tror jeg var noe av drømmen som gutt. Skal vi se. Da putter vi den inn I her, og så bare vrir. Det er fine oppfinnelser, du. Den her på dette stedet. Her har den altså, da, så du bare putter en nøkkel inn, og så tar den, så bare vrir den rundt. Så ordner den plassen, sånn. Ja, da går vi videre, da. Han kan kanskje virke litt sånn tilbakeholden, men litt tid, så plutselig så finner han på et eller annet som litt uventet. Alle vi henger kring deg, vi står. Se nu vi vil marsjø. Bukken ikke nøye snøs omkring. Danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønske deg av hjerte alle gode ting. Og si meg så, hva vil du gjøre? Det ikke bare som fagleder, altså. Det litt sånn personavhengig jobben hans. Altså. Han kul, kjapp mann, liker å fleipe. Og det sånn vi skal ha det. Skal ha litt moro på jobb også. Det faktisk det vi må ha hver dag for at vi skal klare å funke. Så der han ikke jævlig bra. Så jeg var nok litt opptatt av det å bli litt klon, og jeg har vel vært litt sånn artig person gjennom ungdommen, kanskje, I noen sammenhenger. Jeg var nok litt opptatt av det å bli litt klon, og jeg har vel vært litt sånn person gjennom ungdommen, kanskje. Ja, det kan nok hende at jeg bor litt grann sånt I meg enda. Tenker ikke på det, men jeg nok litt sånn. Sånn det bare. Ja, fleiper mye. Han kan stå bak døra og mime litt og sånt nå. Av og til her borte på utenfor sporten, så tror jeg han ganske glad I damer også, og det en fordel. Ja. Hei! Ja, jettemorgon. Kom igjen. Hei. Det er lov. Noen ganger så samler man en samboer eller en god venn I litt tettere forhold da. Men det har bare ikke blitt noe sånn særlig ut av det. Så det dukker nok kanskje opp en vakker, ung, frydefull, hyggelig dame etter hvert. Vi får se. Den tid, den sorg. Det vel ikke noe sorg akkurat, men det har bare ikke blitt sånn. For mye av min tid, vi går til jobb og andre ting.
man jobber i en bedrift som vi virkelig bryr seg om hverandre, altså. Vi ser både på tynt, på vondt og godt, altså. Det du ser om NRK er veldig, hva skal jeg si, god. Ja, Erik er en liten, liten legende her, vet du. Der, ja. Kjenner du han, så har du kontroll på det meste, og du får innpass overalt på huset nesten. Så det er viktig. Trenger sånne.